Jørgen Karterud, 4-1, endelig 3 poeng. Ja, deilig med seier, og jeg synes det er fullt fortjent også. Vi er egentlig beste i 3 perioder, synes jeg, så deilig med 3 poeng i dag. Du tok noen poeng du også? Ja, alltid morsomt å score og legge opp til et pass, så det var bra. Det førte til at du ble kåret til banens beste, det. Ja, det stemmer det. Men jeg synes det var flere som var gode i dag, og det er en bra lagseier. Så det bare tettere enn bak der også, da blir det bra. Hva kan du si om kampen i sin helhet fra deres side? I første synes jeg vi er bedre. Andre og tredje synes jeg vi kjører over dem fullstendig, egentlig. Tredje kontrollerer vi inn seieren ganske greit, synes jeg. I andre periode kom samtlige scoringer i powerplay. Ja, deilig at det løsner litt i powerplay, og det trenger vi. Det er viktig når det blir litt tettere i matcha fremover også, så det er bra å få i gang poweren og brede, bare lokker øya og skyter på toppen her, så det er deilig. Tredje seieren på rad, men endelig så ble det full pott. Ja, deilig å avgjøre før straffekonk. Rolf, Thomas og Vegard, dere hadde dere Skettliga-debut i dag. Hvordan var det? Nei, det var jo veldig moro da, å være med en kamp og prøve seg litt med store gutta. Jeg er moro for å være med og prøve seg, så klart, og ta sjansen, liksom. Vegard, du har allerede skårt en gang for A-lag i treningskampen i år. Hvordan var det å vinne en gang til med A-laget? Ja, så klart, det er jo noe som var seriesammenheng, så er det jo mye deiligere med seier og 3 poeng. Så det var deilig. Dere får vel mer smak på å få fast plass på laget nå, eller? Ja, det er det vi jobber for etter hvert, da. Så vi tar det vi får. Vi håper på det etter hvert, da. Ja, det er sant. Jeg må jobbe hardt. Hvordan synes dere det var å spille her kontra å spille U20-kamper som dere er mest vant til å spille? Nei, det er jo så klart mye høyere tempo i Gateligaen, og det merker man fra U20, men når du kommer litt inn i det, så føler jeg det i hvert fall det går greit å henge med. Ja, det er jo mye høyere tempo, det er vel det som er største forskjellen, og så er alle større og sterkere, så man trøkker litt mer i duellen og sånn. Så det er gøy. Dere må bare pumpe litt jern og så ta igjen ekstra hardt, da. Ja. Må gjøre det.